hører du det nå? Sang fra de høye fjell. Telemarks magi som skapes i kveld. Følg trommene slå når vi sammen går. Vår sanne sti, vi her for å bli. Nå er tiden kommet. Heltene skal ut for å slåss. Da vi på Fort Falkum. Det Odd-kamp på søndag. Rosenborg kom på besøk. Og Emil, hvordan erfaringene med å se Odd Rosenborg? Nei, altså de både og. Jeg føler at vi har et ganske bra tak. Vi tapte noe ufortjent i fjor med en feilpassning. I år så tror jeg faktisk vi tar i. Fordelen vår er jo at Rosenborg var ute i en meget hard kamp i går. De har 3 dager til å restituere seg. Men jeg tror guttene er interessert til å vise at vi skal grisebanker i. Rett og slett, og så er det litt sånn at Odd er god mot de gode, og så litt dårligere mot de dårlige. Vi er veldig gode mot de gode, noe kampen blant annet mot Molde viste. Så jeg har veldig stor tro på at vi skal kunne klare oss å ta Rosenborg. Ja. Og så er det det med tilskuere da. Det har vært mye snakk, og dere har jo vært litt ute i avisene selv og ikke vært så fornøyd med oppmøtet. Hvordan er man gjør noe med det? Rosenborg-kamp er kanskje en ting å snu det på? Altså, vi har 3500 som er fast fysisk. Og jeg tenker da at hvis hver og en av de hadde fått med seg ett menneske, bare ett menneske, så hadde det vært 7000 her. Det er veldig mye å be om. Nå har sesongen blitt sånn som den har blitt i år. Og vi har fått en god del innspill utenante som vi ønsker å ta med oss i møte med Einer. Vi har også blitt bedt spesifikt om å komme med tiltak, så vi sitter og jobber med det nå. Og mange av de tiltakene de er kjempegode, så vi tenker da at den sesongen som har vært, den får vi bare komme oss imellom, og så må vi begynne å planlegge den nye sesongen sammen med Odd Grenland. Vi kan jo høre med en av de som sitter ved siden her da, hva man får når man møter opp på Falkum, som det het før, Skagerrak Arena nå på en søndagskveld da. Du får mye moro. Det er mye liv på tribunene og bra fotball som regel. Jeg har vært litt uheldig med uttellingen i år, så det har blitt litt lite mål, men vi skaper mange sjanser, og hvis vi får den inn, så tror jeg det blir bra. For dere som er der oppe, er det sånn at man alltid koser seg på Odd-kamp, eller? Ja, stort sett så er det jo det, men det er klart også, når det går skikkelig skeis, så du kjenner jo det på kroppen, og de merker jo når du kommer hjem at det har ikke vært noe seier, men det går fort over også, er det å tenke på ny kamp og humøret på topp igjen. Dere er en fast kjerne, sier du Emil, og dere skal jobbe inn mot neste sesong, men som for dere som er ordentlig hardcore supportere, så når siste seriekampen har rullet, så er det ikke helt dere bare venter på at de skal begynne å trene igjen, dere da? Siste kampen, nå har vi jo siste kampen er jo borte, men siste hjemmekampen, den er veldig spesiell. Da kommer tårene i øynene. Da kjenner vi det at nå går det lang tid før vi ser hverandre igjen. Da er det liksom jul og alt dette greiene her imellom, og så går du egentlig bare og tripper og venter. Så når treninga begynner, og det er minus 15-20, så står vi jo henger på gjerdet. Da er vi klare. Ja, da er det bare å glede seg til en ny sesong. Da er det bare å glede seg. Det har vært en sesong med både opp- og nedturer, og kanskje gått litt dårligere enn det dere har trodd. Men da har du hatt noen høydepunkter fra den sesongen her som du husker nå på stående fot? Jeg synes kampen borte mot Hønefoss var veldig bra. Kampen mot Molde nå sist var også veldig bra. Så vi har jo noen oppturer her. Kampen mot Strømsgods hjemme for eksempel, det var jo kjempebra.
Synes det veldig moro det at Lindy har fått spille seg inn på laget. Kjempespiller. Så vi har masse glede å se over, men det klart at vi ønsker å være høyere oppe. Ja. Man kan komme litt høyere opp hvis man slår Rosenborg på søndag. Hvordan slår Odd Rosenborg hjemme? Ved at alle står sammen og gjør hverandre gode. De spiller som et lag. Ser hverandre når kontringene er mulig. Og jobber sammen som et sterkt lag. Da tror vi på det, og så skal vi ha et resultattips. Du tipper? Jeg tipper faktisk 3-0. Du sier? Ja, så Emil 3-0, så sier jeg 4-0. 4-0 der, noen høyere? Nei, den går jeg ikke høyere på. Hvis vi slår i 2-1, så er jeg kjempefornøyd. Da har du fornøyd, og siste mann han tror? 3-1. 3-1, masse gode resultattips og veldig god optimisme her på Fort Falkum, så får vi håpe gutta følger opp ute på banen. Vi skal ta en prat med treneren etterpå, vi, og også markedsdirektør Bjørn Erik Hansen, så heng med videre. Her er vi igjen, vi har kommet. Sol og fint vær på Odd-treninga her på Skagerrak Arena i dag, fredag. Og det er vel sånn en markedsdirektør vi hadde hver dag på stadion, kanskje? Ja, i hvert fall hver kampdag. Ja. Det er utrolig flott når det er fine rammer med strålende sol og skyfrimmel, sånn som vi opplever nå. Da blir det god stemning på stadion. Det er Rosenborg til søndag, og det er vel en av klubbene som trekker folk til stadion nå? Ja, Rosenborg er den mest meriterte klubben vi har her i landet, og når de kommer så venter vi horder fra Trøndelag og håper at også Skiens og Telemarks befolkning mobiliserer og møter opp på match på søndag. For det har jo vært sånn i år over hele Tippeligaen at tilskuertallet det faller litt nedover, og det har dere merket også, kanskje ikke så mye som en del andre klubber, men hvordan man jobber for å snu den trenden, og da kanskje en Rosenborg-kamp viktig? Vi håper jo at produktet skal være så bra at folk kommer uansett hvilken motstander det er. Og publikum tar aldri feil. Så når publikum velger å ikke gå på fotballkamp, så er det fordi det er et eller annet som er mer morsomt enn å gå på fotballkamp. Og da må vi se på totalen, på hvordan kan vi gjøre produktet på stadion såpass attraktivt at folk vil komme hit. Mm. Og det er bare her du får gåsehud, så vi ønsker å gi folk gåsehudopplevelser. Og så må vi erkjenne at TV-produktet er veldig bra, og da er det en del som tar det på TV, fordi fotballinteressen er større enn noen gang. Men som du sier, det er litt nedgang på stadion, og da må vi gå oss selv og gjøre produktet på stadion bedre. Ja. Og nå er det jo TV-kamp nå til søndag. Tror du det kommer til å slå ut? Jeg håper det slår positivt ut, ja. Jeg håper folk da har lyst til å være på stadion og vise at her er det stemning, her er det trøkk, her er det moro. Og det blir en kjempespennende god fotballkamp, så jeg er overbevist om at hvis folk da har lyst til å være med på den stemningen, så kommer de på stadion. Det er her du får opplevelsen. Også hvis man først får en god opplevelse på hjemmebane med sol og litt fint vær og slår Rosenborg for eksempel, så trekker vel kanskje det noen flere folk i de neste kampene. Ja, sånn er det jo. Vi lever av resultatene på banen hele veien, og gode resultater gjør at det blir mye positivt prat, og da kommer folk på stadion. Så det er ikke noe tvil om at vi ønsker oss og jobber hardt for å få 3 poeng til her, ja. Hvordan er det å jobbe med marked? Altså, Odd, nå har dere fått et poengtrekk. Dessverre, det har vært tungt økonomisk, men nå har det kanskje begynt å snu litt i og med salg og sånt, og har rettet opp litt. Ja, 2012 har vært tøft for oss i markedet, det er det ingen tvil om. Vi hadde en dårlig start på året i og med at vi hadde et etterslep fra fjoråret som vi har jobbet hardt med. Der er jeg imponert over hele organisasjonen. Jeg synes spillerne har gått foran og vist vei og sagt at dette skal vi klare sammen. Vi i markedet har jobbet målrettet for å øke innsatsen og øke inntektene, noe vi også klarer. Og så merker vi at omdømmet vårt ute i hele Telemark er positivt, det er bra. Folk ser at vi jobber hardt for å nå målene våre. Og da ser vi også at det lysner litt nå i forhold til spesielt 2013, og så får vi håpe at vi får en pangeavslutning på 2012.
Det er kanskje litt tidlig å begynne å snakke om 2013, men altså sånn, kan vi forvente oss en litt enklere start på det året enn det var på det året vi har vært gjennom nå, til nå? Ja, i forhold til sport så begynte vi år i år med å tape for Sogndal etter at vi hadde gjort det veldig bra i treningskampene. Så vi hadde vel litt høye forventninger og ble elegant plassert ned på bakken der. Markedsmessig så kom jeg inn som ny i fjor, og økonomien gjorde at vi måtte gjøre noen grep, og som vi har gjort, som vi føler nå at vi har kommet i gang med. Vi har startet en del nye prosjekter, jobber inn mot fylket, har fått en kjempefin avtale med de, som ikke minst gjør at vi kommer i kontakt med potensielle supportere og tilskuere, og vi er ute i skolen og vi er ute og prater med folk på en helt annen måte. Og det gjør at jeg er optimist i forhold til 2013. Jeg synes det er mye gode tilbakemeldinger vi får ute, både fra publikum og fra bedrifter. Det liker vi å høre. Men til søndag, vi må ta det som skjer nå først. Nå har vi vært ned på Fort Falkum. Der tipper de 4-0, 3-1, 2-0 og 2-1, Todd. Hva tipper markedsdirektøren da? Ja. Det er så bra at vi har folk som kan sport, både på tribunen og på banen, for det vi som er med marked, vi har ikke noe greie på det, eller ikke så veldig mye i hvert fall. Jeg kan så vidt offside-regelen, men jeg tror at det blir en veldig jevn kamp på søndag. Blir veldig positivt overrasket hvis vi skårer 4 mål, men jeg har en god følelse på at vi drar hjem 3 poeng, og om det da blir 1-0 eller 2-1 eller 3-1, det spiller for så vidt ingen rolle for meg, men de 3 poengene har jeg en god følelse på at vi får. Lykke til. Takk skal du ha. Altså gode tips fra Fort Falkum, gode tips fra markedsdirektøren. Så må vi ned og prate med treneren og høre hva han sier også. Da har vi hørt fra supporterne, og vi har hørt fra markedsdirektøren. Supporterne de tipper 4-0, 3-1, 2-0, 2-1 til Odd. Hva sier treneren da? Jeg tror ikke det blir så mange resultater i hvert fall. Men jeg gleder meg til kampen, og vi er i god form. Vi har Simme Brenne tilbake, og så videre. Så vi har slått Strømskots her. Vi burde slått Molde. Fikk poeng, så jeg tror Rosenborg skal få en tøff match. Dere har vært gode mot de gode. Det er vel det som gjelder mot Rosenborg også. Ja, selvfølgelig. Rosenborg er god, og Rosenborg har virkelig hevet seg. Så det blir en tøff match, men det er gøy. Det er hovedkampen, og vi har mye å glede oss til. Og som sagt, så er laget i form nå. Så jeg tror vi får ut vårt beste, så skal vi gi Rosenborg ordentlig match. Sim Brenne tilbake, hva betyr det for Odd-laget ditt? Først og fremst målfarlighet. Som de fleste vet, så har vi jo vært bra i det siste, men vi har skårt for lite på de sjansene vi har skapt. Simen er en målskårer. Han har vel skåret 22 mål fra midtbaneposisjonen i Odd, og det er meget, meget sterkt. Så han tilfører først og fremst det. Rosenborg kommer fra en Europakamp nå i uka som har vært. Tror du det har noe å si for det laget på søndag? Vanskelig å si. Det er klart, det kan merke det siste halvtimen selvfølgelig. Det kommer an på hva de kan bytte på og så videre. Men er vi med første 60, så kan det hende at de merker det mot slutten, ja. Har du plukket deg ut noen nøkkelting i Rosenborg-spillet som Odd skal utnytte på søndag? Vi vet godt hva Rosenborg er sterke på, og så må vi da selvfølgelig forsvare oss på de områdene, og så må vi forhåpentligvis ha et såpass godt offensivt spill selv at Rosenborg ikke skaper så mye på oss. Elveren, er det noen overraskelser i vente der? Nei, det er det ikke. Det er omtrent som det har vært. Hvordan ser du for kampbildet her på søndag? Jeg tror det blir en jamn og tett kamp, sånn som de fleste tippeligakamper er. Og jeg håper at vi kan trøkke Rosenborg etter hvert i kampen. Jeg tror ikke vi greier det fra start. Jeg tror det blir jamt, tett og tøft, som sagt. Og så tror jeg og håper at vi kan komme mer og mer utover matchen. Og da blir det som supporteren og markedsdirektøren vi hadde, seier? Ja, hvis vi greier det og utnytter sjansene, så kan det bli seier. Hører du det nå? Sang fra de høye fjell. Magi som skapes i kveld. Det var det vi hadde i kveldens sending, endelig helg her på TV Telemark. Vi håper du har kost deg sammen med oss, og så håper vi du møter opp på stadion på søndag også for å se Odd Rosenborg. Vi ønsker deg en riktig god helg, og så må du få med deg helgemagasinet på kanalen vår også. Og så ses vi igjen til uka. Vel møtt på mandag til en ny utgave av TV Telemark i dag.